Ja. Hei og velkommen igjen. Vi skal I dag snakke om anonymitetstjenester og litt om hvordan man kan være, eller I hvert fall prøve å være, anonym på internett. Vi skal gå gjennom, kanskje jeg kan få opp den også. Det hadde vært konge. Ja? Nei? Lærrette? Noen? Nei. Hvis noen I tech kan skaffe meg lærrett til å vise slidesene mine, så hadde jeg vært kjempeglad. Men I mellomtiden, det å være anonym på nett noe jeg tror... Der ja, konge. Da kan vi starte der vi burde starte. Første gang, et precis litt sånn historisk perspektiv på hvordan nettet bygget opp. Internett, sånn som vi kjenner I dag, det mye basert på IP-adresse. Hver maskin, hver mobiltelefon, når du kobler deg på nett, får en IP. Og IP, det ble oppfunnet I gang for fryktelig lenge siden, når datamaskina var store som hus, og egentlig ikke flytta seg så jævlig ofte. De flytta seg vel egentlig strengt tatt aldri. Så da man lagde IP, så var det liksom det at en maskin skulle kunne flytte seg, det var utenkelig. Og de eneste som hadde datamaskina den gang, det var statlige institusjoner, det var universitetet, det var forsvaret, sånne type ting. Og de, vel, de solte man på. Så det var liksom aldri et spørsmål om man burde ha sikkerhet I dette her. Kryptering, det trengte man jo ikke. Det jo ingen, vi stoler jo på alle som på internett. Fordi alle som på internett, det jo oss. Og vi kommer jo ikke til å gjøre noe galt for hverandre. Vi jo statlige institusjoner og jobber for de samme folka. Så IP ble opprinnelig aldri laget med disse her tingene. Så alt vi har av sikkerhetsting I dag, de har kommet siden. Og da kommer jo poenget. Hvorfor I all verden vil vi det hele tatt være anonym på nett? Jo, I en del land så ikke nettet fritt, som dere sikkert vet. Og da vil man gjerne omgå sensur. Man vil fortsatt kunne publisere ting som staten ikke sier at man skal kunne publisere. Man skal kunne planlegge protestaksjoner. Og det jo dumt å si at det protestaksjon da og da, hvis alle vet at det som sier at det sånn. For da kommer det noen bankene på døra mi klokka tidlig på morgenen og arresterer meg. I tillegg så vil vi unngå at private firma utnytter den informasjonen vi kommer med til å tjene penger. Nå deler vi ganske mye informasjon allerede, og for eksempel Facebook lever enkelt og greit av at vi deler data med dem. Men I en del setninger så vil det nok kanskje være greit å si ja, kanskje dere egentlig ikke burde vite dette her. Og da burde man prøve å være anonym. Så det vi skal se på litt I dag, det litt ulike strategier og litt tekniske løsninger for hvordan man kan prøve å være anonym på nett. Vi skal se litt på hvem det du egentlig gjemmer deg fra når du prøver disse her ulike greiene. Og hva det du egentlig får til? Og skal vi da selvfølgelig også prøve å highlighte litt svakheter og litt styrka ved de ulike approachene her da. Det kommer ikke til å være fryktelig teknologisk, for jeg skal prøve å få med alle. Hvis dere lurer på noen spesifikke ting om en del av disse her teknologiene jeg presenterer I dag, så foreslår jeg dere starte på Wikipedia, og så går derfra. Wikipedia har nok en gang ganske fine introduksjoner på en del temaer, og går også sånn passe I detalj I de fleste. Når det sagt, det jeg ikke kommer til å si noe om, ikke så mye I hvert fall, at når dere på et nett, sånn som for eksempel her på TG I dag, så stoler dere ganske mye på de som sitter på nett sammen med dere. Man kan
sitte på en switch og si jeg vil ha all informasjonen som kommer til denne switchen og sitte og analysere all den dataen man får inn. Og da kan jeg sitte og kikke på om nabomannen driver og surfer på porno eller om han på Facebook. Hvis du ikke krypterer dataen din du sender, så kan det ses av alle. Det ikke nødvendigvis lov, men teknisk mulig. Så nettverksfolka, folk dere på nettverket på, stoler dere på de, stoler dere ikke. Det alt jeg skal si om det i dag egentlig. Sånn. For å ta første teknologi først. Dette en teknologi som har vært med oss lenge. Proxyserveren. Og en proxyserver fungerer egentlig ganske enkelt ved at du tar maskinen din, og så sier du, jeg vil koble på maskin X som står et eller annet sted. Og så skal maskin X ta og koble seg videre til dit jeg egentlig har vil. Og det fungerer da ved at maskin X skjuler hvem du er og later som det maskin X som egentlig vil til for eksempel Facebook eller hardware.no eller ja, hvor enn du måtte ønske å dra. Så proxyen blir en mellommann og sier på en måte skjule deg fra omverden. Det fungerer til en viss grad. På vanlig HTTP request så fungerer det fint. Når vi snakker krypteringer blir ting litt mer shady. Fordi krypteringer, SSL-sertifikater og HTTPS-side, TSL, de baserer seg på sertifikater og keys. Men i utgangspunktet så støtter ikke de å sende kryptert informasjon gjennom proxyer. Det går an å gå rundt, men det veldig mye proxytjenere som finnes ute i dag som ikke gjør det. Og hvem er det vi egentlig stoler på når vi bruker en proxy? Vel, for det første så stoler vi på ISP-en våres. En ISP det en Internet Service Provider. Det de som stiller nettlinja til deg. Typisk Telenor, Get, Nextel, disse. For de vet at du har koblet deg til proxyserveren. Og de kan antageligvis også vite at du får et svar tilbake fra proxyserveren. Og hvis ikke proxyserveren helt riktig konfigurert, så kan de også se hvem du faktisk snakker med der borte. Vi stoler nødvendigvis også på proxyserveren. Fordi proxyserveren, han sitter og ser på hva du snakker med. Og selv om det fra utsida, fra andre sida av proxyserveren, ser ut som det proxyserveren som driver og snakker med nettet, så vet jo proxyserveren at det egentlig du. Og selvfølgelig så vet jo ISP-en til proxyen, han vet jo alt. Han vet jo alt av data som kommer inn, og han vet alt av data som kommer ut. Og det ikke så fryktelig hokus pokus å koble sammen de to. Og klart, ISP-er, de bruker jo å stole på. Men man skal også være klar over at ISP-er, de kan rapportere til myndigheten hvis de får beskjed om det. Og i en del land så ISP-en myndighetene. Så da skylder man seg jo ikke for myndighetene i deltatt. Da kommer vi til neste teknologi. Virtual Private Network, hvis jeg husker riktig. VPN. VPN er en teknologi vi veldig ofte finner i bedriftsverden. Og VPN fungerer ved at du bygger en slags tunnel fra maskinen du sitter på nå og nettverket du sitter på nå til en maskin som du stoler på et eller annet sted. Og jeg kan for eksempel sitte her nå og koble meg med VPN til universitetet. Og da sitter jeg på universitetsnettet. Og fra alle fra utsiden så ser det ut som jeg sitter på universitetet fysisk og surfer på nett. Det vil si at jeg får tilgang på alle ressursene mine på universitetet. Jeg får tilgang på alt universitetet har tilgang på. Og det fungerer da kryptert. Som vil si at de som sitter på nettverket her med meg, de ser kun at jeg er koblet på universitetet. Men de ser ikke hva jeg kommuniserer med universitetet om. I hvert fall så lenge krypteringen holder. Og de ser heller ikke hvor jeg kobler meg opp videre.
selvfølgelig så dette, fungerer det, dette her bare hvis det nok at jeg koblet på universitetet. Universitetet skjuler jo ikke nødvendigvis hvem jeg videre. Men da stoler jeg på universitetet til å si at dere skjuler meg nå. Fordelen med VPN versus proxyer at VPN en sikret kanal. Den kryptert, som vil si at jeg kan komme på et nett som jeg virkelig ikke stoler på, og koble meg på med VPN til et nett som jeg stoler på, uten å måtte røpe noe av det jeg gjør til de som rundt meg. Og da igjen, selvfølgelig det vi stoler på, det maskina i andre enden vi kobler oss på. Vi stoler på at den maskina som sitter der borte, når den sprer infoen videre, at den infoen skjuler meg sånn passer godt. Altså det ISP-en til maskina der borte vil jo fortsatt vite hva jeg surfer på. Den vil ikke nødvendigvis vite hvor jeg fysisk er, men den vil vite at noen fra universitetet har vært på Facebook. Og vi stoler da også selvfølgelig på at krypteringen i denne tunnelen fungerer. For hvis noen bryter krypteringen, så vil de jo nødvendigvis kunne sitte og se på hva jeg driver og gjør. Og da litt poenget med hele tunnelen borte. Hvis noen kan sitte og ha en egen inngang på tunnelen, så er ikke tunnelen sikker lenger. Det sier seg selv. Nå kommer vi over i litt sånn mer spennende teknologier, som utnytter litt andre ting. Darknet. En teknologi som opprinnelig kom i 2000, hvis jeg husker riktig. Og er egentlig en utvidelse til Freenet, eller Usenet om du vil. Og den bygger på at vi stoler på folk. Såkalt, dette et friend-to-friend network. Og det går på at jeg kan være venn med en av dere. Og da stoler jeg på dere. Og jeg stoler på dere, at dere ikke sprer videre at jeg deler denne informasjonen. Liksom om Facebook. Jeg kan på Facebook-profilen min si at jeg vil dele bildene mine bare med venner. Og da stoler jeg på at Facebook første gang faktisk begrenser det til bare venner. Og så stoler jeg på at vennene mine ikke sprer disse bildene videre til andre folk som ikke burde se bildene mine. Og her er da tanken at vi kan gjøre dette her i en enten fildelingssetting eller i en beskjedsetting. Og si at ja, jeg er venner med noen av dere. Og da kan jeg enten publisere at vi skal møtes til demo klokka 12 på Stortinget. Eller jeg kan si at jeg vil ha siste Ubuntu-versjonen, har noen den. Og man kan man også finne på å konfigurere dette her på en måte som sier at ja, ingen av vennene, eller jeg kan gå til venn X og spørre, har du Ubuntu-distribusjon 4.9? Nei, det hadde jeg ikke. Men jeg kan gå og spørre vennene mine om de har denne. Og hvis en av vennene hans da har det, så kan han da flytte fila til først til seg, og så flytte den videre til meg. Dette her fungerer da selvfølgelig bare hvis denne vennen i midten er med på dette her, og faktisk skjuler hvem som opprinnelig hadde denne meldingen. Fordi det er ikke sikkert at jeg stoler på denne andre personen, og i hvert fall ikke at denne andre personen som faktisk har fila, stoler på meg. Og det er hele konseptet. Konseptet er veldig fint, og det fungerer bra. Ulempen med det er at for at dette skal fungere, så må jo faktisk folk være online. I det øyeblikket en av vennene mine online, ikke online lenger, så kan ikke jeg kommunisere med denne personen. Yes. Og da begynner vi å få litt interessante her. I Darknet, eller i et friend-to-friend-network, så stoler vi på alle vennene våre, og vi stoler egentlig ganske mye på dem. Vi stoler på at de ikke deler og sprer videre den infoen som vi har. Det er jo dårlig hvis det er en spion midt i her og sier at ja, David sa at det var rally klokka 12.
Da kommer igjen myndigheten på døra mi til om morgenen. Vi stoler fortsatt til en viss grad på ISP-en vår. For ISP-en vår, han vet jo at vi snakker med en eller annen person som typen sitter i Kanada eller noe sånt. Han vet ikke nødvendigvis hva vi snakker om, men han vet at vi snakker. Og litt ettersom hva du gjør, i hvilken setting du gjør dette her i, så kan det være nok å si at, åja, vi tror at dere sitter med og planlegger demonstrasjoner. Det liker vi ikke. Så da kan vi ta raide husene til alle du har snakket med, og så ser vi om vi finner noe spennende snusk på dere. Alternativt så kan man sende denne trafikken gjennom enda noen anonymitetsprotokoller. Kan bruke proxyer her også, eller VPN-er og proxyer, kombinasjoner. Men da stoler vi igjen på at disse protokollene vi bruker tar vare på vår identitet, og ikke ja, ratter oss ut. Så, det var feil vei. Yes. Så har vi et ordentlig anonymitetsnettverk. Tor kom for en par år siden. Og Tor er egentlig et ganske interessant konsept fra et rent teknisk ståsted. Det du gjør i Tor er at du starter med å laste ned klienten og sier, nå vil jeg begynne å bruke Tor. Så henter du først fra nettverket en liste over andre folk som er i Tor. Og denne listen er basically en liste over folk som jeg skal sende meldinger via. Når jeg har denne lista, så tar jeg meldingen jeg har lyst til å sende, eller filen, eller pakken, eller hva du måtte kalle det, og krypterer den i en masselag. Så sender jeg fila til første person i nettverket. Han vet bare neste hopp i lista, og tar da og dekrypterer meldingen, og ser, ah, nå når jeg har dekryptert meldingen, så kan jeg se hva neste hopp er. Så sender han den dekrypterte meldingen til neste hopp, og så tar den personen og dekrypterer meldingen, og det er kun denne personen som kan dekryptere meldingen, og ser, ja, nå har jeg dekryptert den meldingen, den skal videre til en tredje person, og sånn fortsetter du. Og dette her kalles onion routing, eller løkruting om du vil. Og det tar seg da navnet fra at en løk har masse lag, og du på en måte peller av ett lag av gangen av kryptering, frem til du kommer til det nederste laget, der du har den opprinnelige meldingen. Tor gjør en ganske grei jobb på å skjule hvem som kommuniserer med hverandre. Men du skjuler ikke nødvendigvis innholdet i meldingen. Det er ikke Tor laget for. Så det vil si at hvis dere bruker Tor, så er Tor flink på å skjule hvem du er. Men den skjuler ikke hva det er du sender i siste hoppet. Du ser her oppe. Bob, den røde pila der, til Bob. Der er meldingen ukryptert, fordi i siste hoppet så har vi ikke noe mer kryptering. Fordi mottageren har ikke nødvendigvis noe kryptering inne. Du kan selvfølgelig sende krypterte meldinger, men sånn rent protokollmessig så gjør ikke Tor dette. Så vi sier at hvis personen som sitter på enden her, kan sitte og se på, åja, du prøver å gå på Facebook, ja. Interessant. Eller, åja, er dette påloggingsinfoen din? Nei, men så kult. Det var blant annet en svenske som sikkerhetsekspert, som satt seg og blata som han var siste hoppet. Og drev å, etter løpet av en par ukes tid, så hadde han samlet inn en ca. 500 påloggingsdata til blant annet Facebook. Og det er jo, hvis du da sender selvfølgelig, hei, jeg heter David, så er det jo både, da vet du enden hvem du er, altså, ja, ok, den meldingen kom fra David, fordi det står jo i den at den kom fra David. Så man må fortsatt tenke på hva er det man sender i dette her.
Så, nei, da var vi feil vei igjen. Så det du stoler på når du bruker Thor, det første gang protokollen, som ganske grei. Du stoler på deltakerne i her, altså alle de maskinene som du driver og hopper mellom og sender informasjon mellom. Du måtte stole på at de ikke klarer å dekryptere meldingen di. Du stoler spesielt på denne litt tilfeldig valgte endenoden, altså den siste noda som sender informasjonen ut igjen fra nettverket til den endelige destinasjonen. Fordi der det ikke noe krypteringslag lenger. Og så stoler du på at det ingen som har god nok informasjon om nettet totalt til å kunne klare å finne ut hvordan denne her meldingen sendes på kryss og tvers gjennom Tor-nettverket. For hvis noen da selvfølgelig sitter og kan se på et sånn perfekt bilde av hele internett og ser at oh ja, der kom den meldingen sånn, og så ble den sendt videre, så kan du sende din meldingen så mye du vil på kryss og tvers. På sikt vil alltid noen kunne klare å finne ut hvor denne meldingen kom fra og hvor den går. Og det en del institusjoner, blant annet borte i USA, som har fryktelig, fryktelig god informasjon om hvordan ting sendes rundt på nettet. Så hvis noen vil ha tak i det, sjansen er at de kanskje klarer det. Så hvis vi oppsummerer litt de her teknologiene vi har snakket om og brukt. Ingen teknologier er perfekte. Det er ingen, enn så lenge ingen teknologisk garanti for at noen ikke kan finne ut av hvem du er. Du må selvfølgelig tenke veldig, veldig nøye på hva det er du sender. Kan du kryptere data? Krypter alltid dataen du sender. Facebook bruker by default HTTP. De har muligheten for HTTPS, altså sikker kommunikasjon. Bruk det. Det er dumt å gjøre noe annet. ISP-en, folk som på nettet rundt deg, kan finne ut så fryktelig, fryktelig, fryktelig mye om deg hvis du ikke passer på å følge med på hva det du gjør. Jeg vedder på at hvis noen hadde satt seg her og begynt å spore dataene til de som bare sitter på lokale switchen sin, så hadde de funnet ut fryktelig mye om de folkene som sitter på rekkehatt sin. Jeg snakket med en kar fra Google for noen år tilbake. Han hadde bodd på studenthybelen, og der satt opp en liten pakkesporing og se liksom, ja, hva det egentlig folk har rundt meg driver og gjør. Og han måtte slutte etter en uke, fordi da visste han alt for mye om pornovanene til lamboen sine, til at han kunne se de inn i øya. Og dette her ikke teknologisk vanskelig i det hele tatt. Og på Wi-Fi så dette enda verre. Hvis du sitter på en liten kafé i Oslo, eller en annen plass for den saks skyld, Starbucks, karen ved siden av deg kan du bare sitte og snappe opp all infoen du sender via Wi-Fi-en, hvis den ikke kryptert. Og selv om den kryptert, så er det ikke de krypteringsalgoritmen på Wi-Fi de sterkeste, så han kan fortsatt finne ut hva du snakker om. Krypteringsgreiene vi bruker på nett, med sertifikater. Sertifikater har sine fordeler og sine ulemper. Hvor mange her har noensinne sjekket at sertifikatet de bruker er gyldig? Yes, det er noen, halvparten. Andre halvparten burde tenke veldig nøye på det. Fordi når du har HTTPS, og det så liksom, å, alt er frid og gammel, dette er sikret kommunikasjon, så vet du bare at den personen du kommuniserer med har et gyldig sertifikat. Det er ikke derimot sagt at den har sertifikatet til den du tror du kommuniserer med. Jeg kan gå inn på Skandabanken, eller det jeg tror er Skandabanken. Men så har jeg skrevet Skandabanken feil, og jeg egentlig inne på Skandabank.ne, eller noe i den duren, som en helt annen side. Men de har et gyldig sertifikat som sånn. De har bare ikke Skandabanken sitt sertifikat.
Og da ser det ut som jeg på en sikra side. Og kommunikasjonen jeg har med de, den sikra den. Men jeg ikke, fortsatt ikke, snakker ikke med den personen jeg tror jeg snakker med. Og mener jeg snakker med. Ja. Vi har litt tid. Ting har gått litt fortere enn jeg trodde. Kanskje vi kan ta et spørsmål? Hvis noen kommer opp så stiller spørsmål til meg, så kan vi gjøre det. Nei? Hvis ikke, så skal jeg da si tusen takk for meg. Hvis dere vil snakke mer om kryptering med meg, eller privacy, hjertelig velkommen på US-standen der borte. Takk.